Plus presenterer en supernyhet for alle som bare trenger briller når de kjører. Ja, nå kan du få frontruter som tilpasset dine øyne. Med OptiPlus bilfrontruter ser du alle farer bestandig. Det eneste problemet du må lære deg å leve med er hvordan du ser ut ifra utsiden. OptiPlus bilfrontruter. Du ser bra ut, men du ser ikke bra ut.